Hei, velkommen til løpekurs sin løpekveld. Så hyggelig at så mange er påmeldt og som har lyst til å være med å både lære litt mer om teknikk, men også løpe en effektiv bakkeøkt. Helt ferdig, helt ferdig. Lett i steget, kjempebra! Takk til White Mineral som stilte med sportstrikket til alle deltakerne, og takk til alle dere som ble med på en fantastisk løpekveld. Dette var gøy!